Hei, det er Øystein fra Wild Voss her. Det er høst, og jeg er på Aurlandsfjellet for å gjøre meg kjent i et nytt turterreng. Det blir spennende. Jeg skal jobbe litt med kart og kompass i dag, og tenkte å filme litt underveis. Og så deler jeg det, og så kan folk bruke det som tips da, til egen turer. Før jeg starter fra bilen, så tar jeg en titt på kartet. Og kartet mitt befinner seg i en kartmappe. Og er det en ting som er viktig i dag på turen i fjellet, så er det å til hver tid vite hvor jeg er henne. Og hvis jeg skal klare det, så må jeg følge med på kartet hele veien. Og da må kartet være i en mappe som jeg har rundt brystet hele tiden. Jeg starter fra en plass som heter Flåtane. Flotvatnet 1205 står det. Så skal jeg gå innover en grusvei, det er bomvei her, så jeg må følge den innover forbi Solei bak Våtny, og så skal jeg i retning Jernhetta. Ta en runde rundt den og tilbake igjen. Før jeg går så vil jeg lage meg en liten forventning om hva slags terreng jeg skal finne underveis. Hva slags forhold jeg møter. Så vi ser at jeg skal stige en del opp mot nesten 1400 meter først. Og gradvis blir veien noe som minner om en traktorvei, og så skal stien starte da, etter om lag 4,5-5 kilometer. I det jeg går forbi vestenden av Soleibakkvottene. Da skal jeg liksom litt mer ut i terrenget. Det er relativt åpent terreng oppå der. Jeg forventer ikke så mye bratte skrenter og sånn. Det er noe vassdrag, og så skal jeg rundt denne her Jernhetta, litt brattere terreng der. Så det som kan være av betydning for meg i dag, det er sikt da. Så hvis sikten forsvinner, og jeg ferder rundt i terrenget der uten kjennetegn eller merkesti, så må jeg være bevisst på orienteringen min. Da har jeg kommet litt opp i terrenget. Jeg følger denne her grusveien da. Da stopper jeg opp i en plass med litt mindre vind enn det egentlig er. Se på vannet her, det blåser ganske friskt. Så jeg har noen sånne kjennemerker da, som gjør at jeg kan finne ut hvor jeg er på kartet. Så jeg har akkurat passert en bekk litt borte i utløpet av vannet der. Og så har jeg dette lille kjerne. Og det skal jeg kunne finne på kartet. Så når jeg tar frem kartet nå og ser, så kan jeg se det at jeg er ved det lille vannet her da. Litt rotet filming her, beklager det. Så jeg står akkurat i vestenden av det lille vannet. Og nå kan jeg bruke anledningen til å lage meg forventning om vei videre. For det første ser jeg at den veien som jeg nå har fulgt, den skal bli litt dårligere kvalitet på. Den får en stiplet øvre del bortover. Og så skal jeg komme over en haug og se nedover. Jeg skal miste høyden ned mot 1304 og 1276, så jeg skal få på venstre hånd når jeg går. Et relativt stort vann ned til venstre for meg. Og mellom vannet skal det være noen koller, liksom tydelige høyder. Før det faller ned mot neste vann på 1276. Jeg skal følge da rett på nordsida av 1276 vannet, altså min høyre når jeg går. Så da kan jeg lage en forventning om hvordan det vil se ut, og så når jeg kommer over haugen og ser det, så kan jeg kalibrere den forventningen. Og det er en nyttig måte å jobbe med orientering på. Lag forventning, og så få virkelighetssjekken etterpå. Ja, da møter forventning, virkelighet. Nå ser jeg ned mot de vannene jeg så på kartet. Høydedrag imellom. Veien som blir dårligere. At jeg skal da følge på høyre siden av det nederste vannet der. Sikkert dårlig å høre hva jeg sier her nå. Så virkeligheten stemte relativt bra overens med forventningen i det tilfellet her. Det er når du ikke gjør det, at du bør stoppe opp og dobbeltsjekke kartet. Da ble det tåke da, som jeg kanskje frykta, eller håpa, alt ettersom. Nå blir det litt mer krevende orientering. Vi har noen kjennetegn her, som bør gjøre at vi skal klare å finne ut hvor vi er på kartet. Vi har en liten pytt, en liten kjern. Så kommer det en høyde her, og så en kraft høyspent mast på toppen av den da. Så med høyspent ledninger vil man vanligvis kunne stole på at de er tegnet på kartet, i hvert fall den størrelsen der. Så når jeg går ned på kartet nå, så ser vi at jeg har tatt frem kompasset, for det begynner å trengs. Så er jeg nå... Skal vi se om vi klarer å få dette til å stemme. Her borte ser vi at det er en liten pytt tett på stien, på en høyspent mast, oppå en liten sånn bøyd høydekurve. Og den bøyen i høydekurven, det er det samme som en liten høyde da.
Da kan man ane at det kommer det i en høyde. Så skal jeg skal sør-vestover mot den lille pytten her. 1327 heter oppe på høyden der. Så skal jeg til pytten og følge vassdraget nedover ryggen her mot Kongshella. Så da tar jeg et kompasskurs dit. Og for å klare det så må jeg klare å legge linjalen på kompasset. Først har jeg orientert kartet sånn noenlunde her. Så legger jeg linjalen da på kompasset fra der jeg er. Og så sikter jeg bevisst. Sikter bevisst litt ved siden av dit jeg skal. Ikke rett på, for hvis jeg da bommer så vet jeg ikke om jeg bommer venstre eller høyre. Men nå sikter jeg bevisst på høyre, altså på vestsida. Og når jeg, hvis jeg da bommer og ikke finner, liksom, ikke ser vannet, så vet jeg i alle fall at jeg skal leite mot øst, altså mot venstre da. Fordi da har jeg sannsynligvis gått av for langt mot høyre. Så jeg har fått en kurs da på 227 grader kanskje, noe sånt. Og når jeg ser på kartet så ser jeg at retningen jeg skal gå er sånn omtrentlig... Den er jo sånn omtrentlig sør-vest. Og det samsvarer bra med en gradetall på ca. 225. Altså midt mellom 180 og 270. Her er det landskapet jeg nå går i. Det er gamle snøleier, bare stein. Sent på sommeren og høsten så blir dette bare steinreis. Det er ikke så greit å gå og se på kompasset mens man prøver å finne fotfeste her, for det er ruglete terreng. Så det jeg må gjøre da, det er at jeg må ta fram kompasset mitt. Så må jeg prøve å sikte. Jeg bruker speilet i kompasset mitt til å sikte, så jeg finner liksom hvor nordpila må ligge i kompasset mitt. Så bruker jeg da sikteskåret på kompasset til å finne meg formasjoner i bakgrunnen som jeg kan gå mot. Så der oppe er det noen steiner. Når jeg har sett dem, da legger jeg kompasset, så går jeg mot de, og så gjør jeg det samme derfra. Hele tiden nye siktelinjer. Det kom over noen gamle telegraflinjer her, eller noe sånt. Midt oppi tåka. De var litt overraskende. Jeg har ikke merket på kart eller noe. For øvrig så er det ikke så lett å skjelne så mange detaljer oppe her, da. Flate, formasjonsløse passasjer. Men der nede er dette vannet som jeg sikta til høyre for. Altså på vestsiden. Så jeg er jo der jeg skal være. Nå skal jeg bare følge utosen og bekken nedover til lavere terreng, da jeg kommer ut av tåka igjen og kan orientere meg uten kompass. Ja, da har jeg altså kommet meg et stykke vest for Jernhetta, eller sør-vest. Jeg står nede i disse vannsystemene her. Det går et vassdrag her med noen små pytter opp til en sadel på rundt 1200. Så skal jeg nordover mot stien ved Erterhaug, eller ja, sør om den da. Tilbake igjen mot flåtene. Så i terrenget rundt meg så ser det omtrent sånn som dette her ut da. Det er en del av dette vannsystemet. Liten pytt, og så er elva som man forventer å finne her, den er litt sånn borte i steinrøys og morenerterreng, så man kan egentlig ikke basere seg på følgende elv, men hvis den holder seg til laveste punkt i terrenget, så går det an da. Så planen min nå er jo nå å komme opp på sadelen på 1200 cirka, og så holde høyden derfra, bort mot stien. Og så opp til sadelen er planen å holde laveste punkt i terrenget cirka. Der må elva være. Og når jeg kommer opp på sadelen, så blir planen annerledes. Da skal jeg ha oppover bakken til høyre for meg, og nedover bakken til venstre, og så skal jeg holde høyden. Da bruker jeg høydemåleren på klokka til hjelp. Ok, der borte kom jeg fra. Sadelen som jeg snakket om, den er oppe i tåka der. Nå har jeg fått litt sikt da. Det er jo greit. Da går han å få informasjon fra omgivelsene. Og det bør han vanligvis bruke. En sånn gløtt skal man bruke godt da. Så nå samler jeg inn informasjon. Hva ser jeg? Hva er liksom karakteristikken på terrenget her? Jeg ser at her er det ganske store åpne flater egentlig. Lite sånne distinkte formasjoner. Det heller. Det stiger til høyre for meg, og så faller terrenget til venstre for meg. Det var jo det som jeg forventet. Her har jeg et knippe bekker rett foran meg. Det er 2-3 stykker rett hverandre. Før man ser kraftlinja der borte. Og
og noen større fjell bakafor, og så er det en liten sånn lav høyde som strekker seg ut nordover her mot Elvedalen da. Så den ryggen og de bekkene og den kraftlinja bør jeg kunne klare å bruke da, til å fange opp hvor jeg er når jeg nå begynner å se på kartet. Så jeg har jo Jernhettafjellet her. Så ser jeg at altså når jeg ser på klokka, jeg på ca. 1170 meters høyde da. Og så jeg ryggen og kraftlinja. Jeg har jo dette foran meg her, kraftlinje. Liten sånn udefinert rygg her. Du kan se bøyene på høydekurvene. De peker noe vestover egentlig. Mot Elvedalen da. Mot Store Skogil. Så den der nok ryggen som rett foran meg. Og før den var det noen bekker. Så det nok de bekka der. Og hvis jeg på 1175 meter, så må jeg være da... Ja... Typ... Der da. Jeg kunne gitt en presis beskrivelse med rutetilvisning, men det ikke så nøye. Vi ser at da jeg faktisk ikke mer enn 300-400 meter bort til stien som jeg skal finne. Så den ryggen som jeg så for meg, den er jo... Stien går jo faktisk rett bak den, eller opp på den. Så det betyr at rett før jeg kom mot kraftlinja der borte, så skal jeg være på stien.